Skal jeg kjøre bil og distracte dem, eller? Skyte her, ja, for all del. Prøv attack, ok. Mark hvor de er, da. Fjerne Mark. Kjør bil. Kjør bil dit, oransje. Så ja. Går du etter husene der, og så skyter du litt. En til, vent hvis jeg er ute her. Blå neppe her. Bak meg. Jeg har ikke noe healing. Jo, han knocka meg med Win 94. Fy faen, er det mulig? En kommer med nå. Ja, du må ta han. Yes. Jeg har den andre her. Yes, skjønner du. Du og jeg har bandasjer. Har du det selv? Jeg er ut som en kit. Han, så du hvor den var? Fikk en andre. Bra. Nei, nokka. Bra. Man må Frode, man må til Frode. Hold den. Han er rett bak i veggen her. Bra! Fy faen, hvor lite liv jeg hadde der, ass!